Et møte mellom gammel og ny tid i Mandal. Snekka med den legendariske Marna-motoren og en av de nye minesveiperne til Sjøforsvaret. Et imponerende stykke høyteknologi. Både minesveiperne og vestamaranene fra Mandal er siste skudd på stammen i tradisjonen med nyskapning som begynte med Marna-motoren. Egentlig var det min bestefar som hadde startet Sleipner Motorfabrikk sammen med en svoger noen år tidligere, som kom til Kristiansand i 1918 for å starte et lite verksted. Men i Kristiansand fant han ingen tomt. Så traff han en båtbygger som sa at jeg har en tomt i Mandal du kan få kjøpt. Og så kom dette verkstedet i gang i 1918 under navnet Mandal Motorfabrikk. Og i 1920 kom min far her ned og overtok da etter hvert dette lille verkstedet og begynte å konstruere Marna-motorer. Og den første ekte Marna-motoren som han hadde konstruert, den ble produsert i 1923. Sånn var starten. Marnaen var slett ikke alene på markedet da den kom rundt 1920. I sjøboder og smier langs hele kysten ble det laget motorer av lokale Pettersmarter. Fisker Helge Pettersen har interessert seg for historien til båtmotorene og tatt vare på flere av dem. Ja, dette det er denne her Kjomslandsdieselen som Ole Kjomsland i Hullen lavte. Den første kom i 1932, det husker jeg forferdelig godt, for han var lærer på skolen og jeg gikk i første klasse det år, så jeg glemmer aldri den dagen. Og den laften jeg ser, den nummer 216, den her motoren, han lafte mange flere enn den. Men kan den starte i dag, den motoren der da? Den kan starte, det var, du kan få lov å prøve hvis du vil. Han starter som en klokke, bare den har krefter nok. Ja, det kunne vært artig å prøve. Så det er helt opplagt. Kom igjen, så kan du prøve. Han må ha en sånn en liten patron i. Du, hold det slutt. Skal jeg stoppe deg? Kom igjen. Men det var ikke mange av disse lokale motorprodusentene som klarte seg. Det var bare noen få store som ble igjen. Alle var ikke heldige med dem. Noen hadde noen skavanker her og noe der, så det var liksom de beste som vant frem. Men Sleipner, ja, det var vel den første gode motoren som kom, FM, i 1908 og 1910, tror jeg det var de startet opp. Og så kom Marna. Men det var noen år senere, det. Han lavte jo en masse gode motorer som ble gående her i distriktet. Sleipner og FM gikk jo med på Østland, og kom østenom Lillesand, så begynte Sleipner og FM å ta han over. Små sjektene, og kom du noen for langt nord nok, så ble det vel likt fordelt på de alle, både Sleipner og Marna og FM. Marna hadde jo et voldsomt godt ord på seg, den tid Storsilla, Snorpeflåten, brukte jo en masse av disse firecylindrene til nordbåder. De startet så lett. De brukte mye bensin, men de så ikke på det i den tiden. Det var bare de kunne starte fort og gå stille. Så de hadde et veldig godt marked da. Men det der er ikke noe alminnelig småbåtmotor. Nei, det er ikke det. Det er en ordentlig en skjøytemotor. Han sto i den der båten jeg har lært modeller der. Den var ny, det var i 19. Jeg kjøpte den i 61, han ble montert, så han var i bruk i 62. Det er en rappmotor av de siste som kom her. Kan den starte da? Ja, han pleier å være villig til å gå. Han liker det faktisk, altså. Men vi starter den altså med luft.
stempelet på topp. Det tar sin tid å få startet en slik gammel ratt, og det krever virkelig sin mann. Her i Mandal på Marnas enemerker lages det også noen nye motorer fortsatt, ved siden av reparasjon av de gamle. Men nå er dette også et levende museum for Marna, motoren som er blitt et stykke sørlandsk kulturhistorie. Nå kommer det an på årsmodellen på din motor, Edmund, men altså... 1960. Ja. Da sitter der i tysk dyse den som heter DLLA 150S720. Ja. Du skal ta ut hele holderen. Ja. Den sitter på to pinbolter. Bare ta ut hele greia. Ja, folk ringer jo både fra nær og fjern her til, fra hele Norges land og rik, og... Til dels fra det store utlandet også, Danmark, Sverige, Finland, Færøyene, England og til mer av telefonen fra Malta blant annet. Gamle Marna-folk og nye Marna-folk, det har vi. Og de kjøper jo del, og selvfølgelig er det jo alle disse spørsmålene der om alt mellom himmel og jord. For det er jo mange som er sånn hobbyreparatører som skal gjøre det selv. Det, resultatene blir jo så ymse da, men må jo prøve å svare de så godt de kan. Og... Bensinmotorer, den slags, det går jo vanligvis greit. Men er det dieselmotorer, når det gjelder brennstoffpumper, regulator og innstillinger, det er ikke så... Det har svart på det noen hundre ganger i mitt liv, men jeg synes det er litt at det er like vanskelig hver gang. Hallo? Ja, kommer til Marna Motor. Ja, du, det er du. Ja, du var Frank Andersen her. Frank Andersen? Ja, du har vist ringt for Ilja Stånsen. Ja, jeg gjorde det. Ja, og hva er det du lurt på, Frank? Berge vet ofte hvem som eier de forskjellige motorene, selv om motorene har byttet eier mange ganger. Og de fleste delene kan fortsatt skaffes. Men når det gjelder de riktig gamle motorene, så må Marna-folkene gå på skattejakt på loftet. Mange deler til gamle motorer som underleverandører lagde før er nå umulig å få tak i. Det gjelder blant annet slike magneter som gir spesielle elektriske impulser. Men på Marna har de med oppfinnsomhet og fingernemhet klart å lage erstatninger. Det var jo en del hodebry å finne ut av dette, men det ser ut som vi nå har... Vi har greid å finne ut et system som skal gi oss et brukbart resultat, så vi kan få levert en elektrisk fordeler med elektrisk tenning og impuls som skal virke tilfredsstillende.
Enda en gammel Marna har fått nytt liv og er klar for nye 30 år i skjærgården. Ikke alle kommer inn tidsnok til å få oppleve det. Motorhistorien som startet i Mandal i 1918 er blitt både kulturhistorie og et lite industrieventyr. I 1935 ble for eksempel en av de aller første dieselmotorer til båt lagd her. Og nå i dag er det et sterkt behov for reservedel til disse gamle motorene. Det er faktisk også dannet fanklubs for gamle mann og motorer. Det setter naturligvis vi stor pris på. Sånn, så setter vi på sånn gløde spiral. Nå er det ikke så voldsomt mye strøm, det er som noen gamle batterier jeg har med. Håper det går.